Gibi mi? Gel filmler. I got crushed potato chips, Gibi. Et hore, et du kamera. Ha? Hei, jeg er Marina. Jeg er Lydia. Og vi er nå på Alexander Kjellandsplass og skal intervjue deg med Levo. Yay! Woohoo! Dette blir kjempekult! Oh, oh, inside my radio. Post en stygg slash rar selfie på Instagram og skriv I woke up. Hva skjedde? Hva på Instagram? Ja. Jeg har en selfie. Jeg kan få se ut. Du må ta en selfie. Nei, nei, det står post en rar selfie. Ja, men han kan ikke være fin. Han må jo være god. Nei, jeg har rar. Men gjerne være stygg også. I woke up like this. I woke up like this. Om en av de andre skulle vært i skala for en dag, hvem skulle det være, og hva skulle han ha gjort? Oi. Jeg skulle at en av dere tre skulle synge for meg hele dagen. Det var et lurt svar, da. Lurt svar. Det er det du vil si. Du klarte å lure seg om nå, da. Ikke Alex nå? Løft en av de andre. Mamma! Vis deg mot kamera. Nå står du ikke mot kamera. Nå er dere mot kamera. Løft meg. Ja, vant det. Ja. Nær bakken. Lifter. Lifter. Nå lagde en film. Ditt liv. Hva skulle du ha kalt det? Bra. I am who I am. Hva? Ja, ja. Skrik den neste runden. Den er så... Ja, den kan ikke skrike. Ikke skrike på at det er stemmen. Jeg kan skrike på en trygg måte. Jeg kan rope. Hvorfor ble det slutt med din første kjæreste? Er det sånn da kan jeg si som barneskole kjæreste? Ja. Det var fordi at jeg flyttet og ingen sånn. Nei. Det var kanskje en kjæreste, sier jeg. Det er på en måte vi slår. Stakka. Stakka Fredrik. Hæ? Jeg fikk stakka Fredrik, Jens. Fikk. Frikk og rundt. Hei, Frikk. Hallo. Hei, Frikk. På sin. Håper det er fint når jeg heter Brudd her. Hun har fått sin mobil nå. Ja, hun har fått sin mobil, så det er bare å ringe. Du skriver deg selv som en 30-åring. Jeg skal se ut som David Beckham. En barns David Beckham. En av barns David Beckham. Sånn har du glemt å rope. Sannhet. Helt til neste runde. Er det rett? Det er sannhet. Er det sannhet? Ok. Alle skal synge en sang sammen. Du bestemmer hvilken. Ja, hvilken sang da? It's on my radio. 1, 2, 3, 4. Hvor blir det? Skal alle synge? And she's singing out to me. She says, I love ya. She says, I love ya. And I know she's talking straight to me. Cause there ain't nobody else. She says, I love ya. She says, I love ya. Nice. Bravo.
Sånn. Se, hun er rappet for seg selv. Ja. Yo, what's up? Wanna walk through the door? Yeah. Nå er det meg. Nå er det deg. Nå er det meg. Det er deg. Og hun trekker i. Du må ta den neste utfordringen noen får sammen med dem. Ja! Ok. Jeg blir sammen med deg, ja. Det kan hende. Det er nødt til. Ok, da. Snakk et annet språk! Hej allihopa! Hej allihopa! Vi är The Main Level. Vi gillar er jättemycket. Och vi hoppas att komma till Sverige riktigt snart. Ja. Snart kanske va? Ja. De ska åka till butiken. Okej. Okay. La en av de andra posta nu på Instagramen din. Du har mobil. Okej. Okay. Bring it. Okej. Okay. Jeg pass. Nei, du kan da, Kjær. Lolli, det bare finger opp, du. Ich habe nicht gefunden. Jeg tror de leter til noen artikler. Nei, de filmer på. Alex, boy, 2-for-1 snap, yo! Det var en romantisk selfie, da. Jeg får se. Nei. Å, nei. Hvor kan jeg se det? Bra, du kan hende meg. Å, no. Har du problemer med det? Jeg har ikke problemer. Ja, men det var veldig koselig. Det var veldig koselig å være med. Jeg håper det var koselig. Ja, absolutt. Det var utrolig gøy. Så bra. Du så opp til for tid til å gjøre sånne ting. Det var det vi tenkte, at vi hadde litt lyst til å prøve. Ja. Godt tenkt. Ja. Nei, men tusen takk. Da ses vi. Det gjør vi. Ha det. Ha det. Adios. Ja, på Netflix. Yes! Så, så. I just got rejected.